far, far place. Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag tenkte jeg på at jeg skulle ta en kjapp vlogg, og si jeg vet videoen for det første litt sent ute i forhold til det jeg egentlig vil at videoene skal komme ut. Men, kameraten min kom på besøk i kveld, og eller i natt da, så jeg tenkte, skal vi kjøre en stream? Det gjør vi. Vi skal streame i kveld. Ikke sikker på 10, men hvis det kommer klokka 9, så er vi live. Promise. Da er vi live. Begge to. Han har også fått en ny PC, så det er jo supert. Så jeg skal bli kos med en liten stream. Det er lenge siden, og jeg er tilbake. Jeg er hjemme igjen. Og det blir knallbra, så jeg håper jeg ser det der. Linken er twitch.tv/barfornyttatte. Det står her cirka. Nå. Så, yes. Og for dere som ser det bare her på YouTube, og bare vil se på en vlogg, så legg en like, kommenter, og gjerne del videoen, og subscribe om du ikke hørte, så håper jeg snart ses i en video. Goodbye, friends. Ha det.